Nå driver jeg, som de vet, for det meste med saklig orientering. Det er mange her i huset som driver med det. Og når sant skal sies, så kan det bli litt moro av det òg. Vi skal se. Vi beklager at vi i kveld ikke har noe å beklage. Jeg har en fornemmelse at vi kanskje står i fare for å bevege oss inn i selve sakskomplekset. Det er jo ikke meningen for så vidt. 237-70 på Ivar Formo. Det er gullmedalje. Ingen vakt i verden skal stå opp. Saken er klar. Saken er dyst. Saken er karbonade. Saken er ertesuppe. Hvis det eneste konkrete som kommer ut av sosialministerens svar var løftet om en utredning, så skriker jeg høyt. Vi beklager at vi i kveld ikke har noe å beklage. Så. Men dersom reparasjonsarbeidet går som planlagt, kommer strømmen tilbake. Du gjør ikke dette på alvor? Jo, hvis ikke. Nei, dette er ikke alvorlig. Vi beklager at vi i kveld ikke har noe å beklage, så vi må bare si takk for nå. Vi er tilbake igjen neste onsdag. Takk for nå.